Ja, kjære alle sammen, først så vil jeg takke for I går, som jeg synes var en strålende dag. Og så ønsker velkommen til dagens programkonferanse. Raimond sa at vi var halvveis I perioden, og med det mente han at vi halvveis I den perioden som handler om å lage nytt partiprogram. Det skal jo vedtas på landsmøtet, og det begynner om 211 dager. Det vi skal bruke dagen på I dag, det å både snakke litt om de overordna utfordringene vi står overfor, snakke om retning og ikke minst få innspill fra fremtidsverkstedene og de tre undergruppene som har vært I sving nå over lengre tid. Og så vi også så heldige at vi har fått professor Kalle Moene til å gi oss et innspill litt utenfra. Så skal jeg begynne med å understreke at når Arbeiderpartiet lager partiprogram, da det på ordentlig. Ja. I løpet av seks generasjoner så har Norge gått fra å være et av Europas aller fattigste land til å være et av verdens rikeste land. Og våre politiske motstandere liker jo ofte å fremstille det som flaks og vannkraft og olje. Alle de tingene har vært gode å ha, men vi hadde ikke vært der vi I dag uten klare politiske valg og prioriteringer. Så synes jeg det en ting til som viktig å si før vi begynner å diskutere hva som skal stå I programmet. Og det å minne oss selv om at det å forandre samfunnet og det å bygge landet, det var ikke noe som Arbeiderpartiet holdt med på for lenge siden, I Gerhardsen-perioden, eller når Bratteli var statsminister, eller når Gro styrte landet. Det å forandre samfunnet, det noe vi gjør hele tiden, og det ikke minst noe vi gjør I dag. Det gjorde både Jens og Raimond veldig, det gjorde begge dem to veldig grundig rede for I går, når de gikk gjennom resultatene fra 2005 og frem til I dag. Så jeg skal ikke gå nærmere inn på det, bare slå fast at det gir oss selvtillit og optimisme når vi nu skal gå I gang med å diskutere hva vi skal bruke de neste årene til. Men vi skal konstatere at Norge går I riktig retning. Vi har styrket fellesskapsløsningene, og vi kan dessuten slå fast at det fortsatt sterk oppslutning om det samfunnssynet og de grunnleggende verdiene som vi representerer. Og mye av den politikken som vi gjennomfører I dag I departementer hver dag fra uke til uke og I Stortinget, mye av den politikken det nettopp politikk som tatt initiativ til I lokallag, I studiesirkler, på temadager I partiet og ikke minst på tidligere landsmøter. Og gode venner, når vi nu skal rette blikket fremover, så har vi gode resultater å vise til, og vi har en veldig solid politisk arv å forvalte. Og for å føre den arven videre på en god måte, så må vi forstå den tida vi lever I, og gi svarene folk tror på, som Trygve Bratteli en gang uttrykte det. Og jeg vil legge til, det veldig viktig å forstå hva slags drivere og utviklingstrekk vi må forholde oss til nå. Og jeg skal bruke tiden min på å peke på noen av dem. For det første så har vi det globale bakteppet. Verdensøkonomien I endring. Den globale maktfordelingen I endring. Klimaendringene en grenseløs utfordring. Og så det kanskje noen som da sitter og tenker, har hun først nå oppdaget globaliseringen? Nei, globaliseringen selvfølgelig ikke noe nytt. Men det vi ser at endringene skjer raskere, og den påvirker oss mer og mer. Og ikke minst så bidrar den teknologiske utviklingen til å gjøre verden mindre, og bidrar til at ting skjer mye raskere.
Utenfor stuedøra vår I Europa så det mørke skyer, både økonomisk og sosialt. Flere millioner mennesker står uten arbeid. Høyre ekstremismen på fremmarsj. Og mange unge europæere går en utrygg fremtid I møte. Og heller ikke når vi drar til vårt nærmeste naboland, så ser vi at de skånet. Hver femte svenske under 25 år står uten jobb. Og titusenvis fra denne generasjonen kommer til Norge for å jobbe. Og samtidig som det skjer her, så ser vi at flere hundre millioner mennesker I tidligere utviklingsland har jobbet seg ut av fattigdom og inn I middelklassen. USA har fremdeles verdens største økonomi, men kineserne utfordrer like bak. Så vi Brasil, Russland, India, Kina og Sør-Afrika, det alle land som på tur fremover og oppover. BRICS-landene. Dem har vi hørt om I flere år, men hvem følger etter der? Han som laget forkortelsen BRICS, han heter Jim O'Neill, han sier at det neste nå, det MIST. Meksiko, Indonesia, Sør-Korea og Tyrkia. Og av alle de nye landene I BRICS og MIST, så det kun ett land som I Europa, Tyrkia. Og vår forestilling om det her landet passer kanskje ikke helt med det som virkeligheten I dag. Og en annen forestilling som kanskje heller ikke helt oppdatert, det forestillingen om at Kina et land veldig langt borte. Og det selvfølgelig fortsatt et stykke dit. Men hvis man ser det fra Finnmark, der jeg kommer fra, så Norge det landet I Vesteuropa som ligger nærmest Kina. Og det skyldes at isen I nordøstpassasjen smelter, og det kan bli den nye Suezkanalen. Og det skjer samtidig med at oljeutvinningen flytter nordover, og mineralnæringen har fått en ny vår. Alle disse endringene byr på utfordringer, men også store muligheter for oss. Og det vi I alle fall må forholde oss til, det at utviklingen I de her landene, de har veldig stor betydning for våre hverdagsliv. Vi har allerede sett hvordan globaliseringen øker omstillingskravene og innovasjonsbehovet hjemme hos oss. Internasjonale konkurranseforhold og økonomi har direkte konsekvenser for mange mennesker som vi kjenner og vet av. Det erfarer man også I Kirkenes for fortsatt å holde oss litt I Finnmark. I Sydvaranger gruve så fikk de nettopp en haste nedbemanning. Tilsammen skal de nå kutte 44 stillinger. 12 mennesker allerede sagt opp. Og hvorfor det? Jo, det fordi at malmprisen plutselig falt veldig kraftig, fordi at økonomien hos hovedkunden Kina har stagnert, og det rammer altså dem som ansatt I Kirkenes. Og det mange lokalsamfunn rundt om I landet som har gjort og gjør tilsvarende erfaringer. REC jo et nærliggende eksempel med måten det har rammet både Narvik og Glomfjord og Herøya. Så opplever mange bedrifter og arbeidstakere også større krav til avkastning. Marginene skal opp, og man må jobbe hardere og mer for å nå de økonomiske målene som eierne stiller. Og så jo den nye verden full av utfordringer, men også mange muligheter. Og et eksempel på hva som byr seg, at stadig flere sørkoreanske, kinesiske og japanske turister drar til Vestlandet for å oppleve Geirangerfjorden. Så drar de på tur med hurtigruta, og vi treffer stadig flere av de her velbemidlede asiatiske turistene når vi går søndagstur I Vigelandsparken, på Preikestolen, på Fløyen og I Lofoten. Og langt flere kan det bli.
Vi kan også slå fast at globalisering har gitt billigere priser på mange varer. Det har vært en viktig drivkraft I den internasjonale økonomien som Norge har dratt nytte av. Og det jo fantastisk å se den omstillingsevnen og viljen som norske arbeidstakere og bedrifter har. I Norge vi veldig gode på det. Og Raimond bruker ofte følgende eksempel. Det at 1 av 7 I Norge I dag jobber I bedrifter som ikke fantes I det hele tatt for 8 år siden. Og første halvdel I år, 2012, så ble det etablert 9552 nye bedrifter I Norge. Og det mange nyetableringer. Det 13% flere nyetableringer enn på samme tid I fjor. Det her uttrykk for en fantastisk evne til omstilling og nytenkning. Og det noe som vi må ta godt vare på. Og derfor det igjen så utrolig viktig å slå ring om den norske modellen, som jo nettopp bidrar både til trygghet, men ikke minst til omstillingsevne og trygghet gjennom forandringer. Det noe som arvesølvet I norsk politikk, så det den norske modellen. Så opplever mange I sin hverdag at presset mot norske arbeidsvilkår øker. Et eksempel renholderen Alisha fra Polen, som Fagbladet skrev om. Hennes kropp sa stopp etter 2 år som underbetalt renholder. Hun var et lett offer, fordi at hun ikke snakket norsk, heller ikke engelsk, og kunne ikke reglene I norsk arbeidsliv. Hun var helt avhengig av lønna på 12 000 kroner I måneden. Og hun fant seg I betingelsene helt til hun ble sengeliggende. Og da hadde hun på det meste jobbet 246 timer I måneden. Noen måneder fikk hun overtidsbetaling, andre måneder fikk hun bare grunnlønna. Og hun jobbet I julehøytiden, hun jobbet på nyttårsaften, og hun jobbet I helgene. Og alle dere som sitter her vet at det finnes mange historier som Alisha sin på norske arbeidsplasser. Også historier om midlertidige ansatte som blir utnyttet, og en praksis som også med på å utfordre og presse det som opparbeidet standarder I norsk arbeidsliv. Det her det vi kaller sosial dumping. Det ikke bare en trussel mot kvinner og menn som Alisha som kommer utenfra. Det en trussel mot helse, miljø og sikkerhet som sådan I norsk arbeidsliv. Sosial dumping også en trussel mot seriøse arbeidsgivere og bedrifter, mot norske lønns- og arbeidsvilkår, hele arbeidslivsmodellen vår, og også på sikt en trussel mot vår velferd. Økt internasjonal konkurranse, teknologiske endringer og klimaendringer, det utfordrer hele tiden måten vi jobber på, måten vi organiserer oss på, og måten vi kan møte fremtiden på. Og når vi nå skal lage neste program og fremtidens politikk, så må vi spørre oss, hvordan kan vi bidra til at lokalsamfunn og næringsliv over hele landet kan gripe mulighetene som ligger I en stadig endret verden? Hvordan kan vi best forberede våre barn og unge på det som ligger der fremme? Hvordan kan vi legge til rette for at våre bedrifter kan møte store omstillinger og andre konkurransevilkår? Hvordan skal vi sikre et anstendig arbeidsliv? Hvordan skal vi sikre en sterk offentlig sektor? Og hvordan skal vi sikre og videreutvikle vår samfunnsmodell? Dette noen av de store og viktige spørsmålene som danner bakteppet for oss når vi skal forme morgendagens politikk.
Ved siden av det globale bakteppet, så det selvfølgelig også andre drivere og utviklingstrekk som påvirker samfunnet vårt og den politikken vi må skape. Og det ikke minst de demografiske endringene. Norge og det å være norsk, det i forandring. Vi blir fler. Nu vi nettopp blitt 5 millioner innbyggere. Det merker vi allerede på boligene. Det var det. Lise, var det ikke du som kalte det her en uheldig reisning? Boligprisene, ja. Det en uheldig reisning. Men vi merker det også på T-banen om morgenen. Vi merker det på veien. At det blir trangere om plassen der. Det merkes i lokalsamfunnene våre, og det merkes for alle dere som sitter i kommunestyret landet over og skal finne plass til alle barna i barnehager, nok klasserom og nok idrettsanlegg som kan sikre fritidsaktiviteter for den oppvoksende generasjonen. Så der vi nå. Men om 17 år, da skal vi være 6 millioner innbyggere. Det må vi forberede oss på, og det må vi planlegge for nå. Og det betyr at vi må bli enda flinkere til å ta hele landet i bruk. Og det betyr også at vi må gjøre storbyene våre i stand til å håndtere befolkningsveksten som kommer i årene fremover. Så blir vi ikke bare flere, men vi blir også eldre. Og før vi snakker om hva det koster, og hvor mye mer det kommer til å kreve av velferdssamfunnet vårt, så skal vi først og fremst glede oss over at gode år blir lagt til våre liv. Og jeg nærmer meg jo 40. Ja. Hadde jeg vært et gjennomsnittsmenneske i Sierra Leone, da hadde jeg bare hadde noen måneder igjen å leve etter neste års stortingsvalg. Hvis jeg derimot lever like lenge som en gjennomsnittlig norsk kvinne, så kan jeg forvente å få med meg kommunevalget i 2055. Og jeg stiller neppe som kandidat da. Skjønt, hvem vet? Jeg lover å stemme Arbeiderpartiet. Men ja. Det her også en av de tingene vi må forholde oss til. Vi blir flere, vi blir eldre, men vi blir også mer forskjellige. Vi blir en mer sammensatt befolkning. Det flere som flytter, og det flere som flykter i og mellom land. Vi lever i en folkevandringstid. Det preger verden ute, og det preger nærmiljøet hjemme. Aldri før har så mange flyttet til Norge som i dag. Dette mennesker som kommer enten fordi de flykter og har krav på beskyttelse, fordi de har familie her, eller fordi de har fått jobb i Norge. Og det mennesker som i all sin forskjellighet bidrar til det moderne landet vi i dag. Det mennesker som en del av vår fremtid. Det mennesker vi skal stille krav til, og mennesker som vi skal gi de mulighetene som vårt samfunn tilbyr. Verden endres, og det gjør også Norge. Og en tredje viktig utfordring som jeg vil peke på når vi nå går videre i programprosessen, det forskjeller. Eller utjevning av forskjeller. Det å øke livsmulighetene for alle mennesker. Arbeiderpartiet har bestandig jobbet for bedre fordeling av godene. Det vår kjernevirksomhet for å låne et uttrykk fra kapitalismens verden. Og også i denne regjeringsperioden så har vi tatt grep for å redusere forskjeller. Gjennom skattesystemet, gjennom budsjetter, gjennom en økonomisk politikk som handler om å sikre arbeid til alle. Vi har løftet brede grupper som minstepensjonistene, og vi har løftet barnefamiliene gjennom en mer rettferdig skattepolitikk, gjennom en mer rettferdig fordelingsprofil, som barnehageprisene ett av mange eksempler på. Vi har også fått på plass kvalifiseringsprogrammet for dem som sliter aller tyngst med å få hverdagen til å gå ihop.
Det flere årsaker til at noen blir fattig. Arbeidsledighet, sykdom, rus, livskriser, samlivsbrudd. Det gjort mange forsøk, og det gjort mange undersøkelser som har prøvd å finne ett klart og tydelig mønster. Men konklusjonen stort sett den samme hver gang. Det mange ulike grunner til at noen ender opp med mye mindre enn de andre. Men den klart dominerende fellesnevneren, det at de ikke har arbeid. Og ekstra tydelig ser vi det her når det gjelder barn som lever i fattigdom. Barn som lever i fattigdom, de lever stort sett i familier der en eller ingen av foreldrene jobber. Fattigdom i Norge, det handler ikke først og fremst om at man sulter, eller at man ikke har et sted å bo, eller at man ikke har klær å ha på kroppen. Det handler om mangel på deltakelse, sosial fattigdom og utestengelse fra fellesskapet med andre barn. For når foreldrene ikke har penger eller penger nok, så blir barna lett forhindret fra å delta på kulturskole, leirskole, idrettscup og bursdagsfeiringer. De aller fleste i Norge har det bra. Aldri før har folks muligheter i Norge vært større, og det utrolig bra. Men det finnes fortsatt mennesker som ikke får ta del i de store og de små fellesskapene, som ikke får deltatt og som ikke får bidratt. Og det her en annen viktig oppgave for den programprosessen som vi nå inne i. At alle mennesker skal møtes med forventninger, at alle mennesker i Norge skal gis reelle muligheter for deltakelse. Nå har jeg beskrevet noen av de samfunnsutfordringene vi står overfor. Og jeg vil igjen minne om, vi har et utrolig godt utgangspunkt for å ta Norge videre, som et sterkt og rettferdig samfunn med muligheter for alle. Vi sosialdemokrater, vi skal ta Norge videre gjennom å skape og delta. Vi skal skape for å dele, men da må alle få delta. Norge ikke bare et av verdens beste velferdssamfunn, det verdens beste land å bo i, samtidig som vi et av de mest innovative og skapende land i hele verden. Og ingen kan si i dag hva vi skal leve av om 100 år, eller hvordan bedrifter vi kommer til å ha i 2030, eller hvordan norsk arbeidsliv vil se ut da. Men en ting skal i hvert fall vi ha som mål, at det skal være bedrifter og arbeidstakere som har enda høyere kompetanse enn i dag. For vi vet at mange av dagens bedrifter, de vil være historie om få år. Nye næringer vil komme til, og en skog av nye bedrifter skal etableres. Og alt dette skal vi få til, fordi Norge satser på kompetanse, og fordi at vi fortsatt skal være verdensledende på omstilling. Og jeg sier nok en gang, takket være den norske modellen. Norge velsignet med mange rikdommer fra naturen sin side. Og vi har brukt og bruker veldig mye tid og krefter i Arbeiderpartiet på å diskutere hvordan vi skal forvalte dem. Og vi har lyktes veldig godt. De her rikdommene blitt forvaltet på en veldig klok måte av fellesskapet, sånn at de både har dannet grunnlag for verdiskaping, rekordhøy sysselsetting og store inntekter som kommer fellesskapet til gode. Vi heldigvis fortsatt rik på naturressurser, og vi skal fortsatt bruke tid og krefter på å diskutere hvordan vi skal forvalte dem på en måte som kommer oss alle til gode. Men enda viktigere det at vi forvalter de menneskelige ressursene på en god måte. Gunnar Berge fra Rogaland, han har ledet ringvirkningsutvalget
som ble satt ned i forbindelse med det her programmet. Og han hadde, han og resten av gruppa, flere av dem sitter her, de fikk i oppdrag å komme med forslag til hvordan vi kan sikre både mest mulig og best mulig ringvirkninger av de nye petroleumsfunnene som gjøres både i nord og sør i disse dager. Det aller tydeligste budskapet fra Gunnar og gruppa, det var at vi må være like gode på å forvalte kunnskapen som vi er på å forvalte olja og gassen. Og jeg mener også at det skal være et veldig tydelig budskap fra Arbeiderpartiet sitt landsmøte til våren. Det er menneskene og kunnskapen som er Norges viktigste ressurs. Vår viktigste oppgave er å forvalte de her ressursene til beste for den enkelte av oss, og til beste for fremtidens bedrifter og velferdssamfunn. Det er bare sånn at vi kan hevde oss i konkurranse med land som Brasil og Kina. Og det er bare sånn at vi kan være så omstillingsdyktige som globaliseringen og klimaendringen krever av oss. Og det er ved å sørge for at folk er kvalifisert til å delta i arbeidslivet og i samfunnet for øvrig, med de enorme kravene som stilles i dag, at vi sikrer at flere får være med og at flere kan bidra. Det må være en hovedoppgave for oss de neste årene. Og senere i dag så skal Trond presentere forslag fra den gruppa han har ledet som handler om nettopp de her tingene. Vi skal bygge landet videre med kunnskap, men vi skal også fortsette å bygge landet videre rent fysisk, sånn at det blir både plass og fremkommelighet for vi 5 millioner som allerede bor her, og for den nye millionen som kommer i løpet av de 17 neste årene. Og derfor blir også samferdsel så viktig. I lufta, og til lands, og til vanns. Vi skal videreføre tidene samferdselsløft, og vi skal få på plass effektive kollektivløsninger i de største byene våre. Og vi skal bygge kraftlinjer, sånn at også krafta kommer frem dit den skal. Vi blir flere, og derfor er også boligpolitikken så utrolig viktig, og flere var inne på det i debatten vi hadde i går ettermiddag. I dag er det sånn at 8 av 10 mennesker eier sin egen bolig i Norge. Det er jo et tegn på at den boligpolitikken vi har ført fra etterkrigstida og utover, den har vært vellykka. Og sammen med arbeid og utdanning så er trygghet for bolig en nøkkel til trygghet og frihet for enkelt menneske. Men vi ser at vi har store utfordringer, og derfor trenger vi sterkere politisk engasjement på dette området. Vi trenger felles og koordinert innsats fra stat og kommune, og vi trenger forenkling av regelverk for å få bygget flere boliger raskt nok. Og så der har vi hatt kloke mennesker i sving, et boligutvalg ledet av Håkon Haugli, som leverte sin innstilling for noen måneder siden. Og de peker på 4 områder for en bedre og mer aktiv boligpolitikk. Og det første er jo det åpenbare. Det må bygges flere boliger. Det andre er at terskelen for etablering i egen bolig må senkes. Det tredje er enklere og raskere saksbehandling, både i stat og kommune. Og det fjerde er å heve kompetansen i byggebransjen. Jeg mener at dette er veldig gode forslag og tiltak. Og det finnes sikkert også flere ting vi skal se på, men dette mener jeg de grunnleggende tingene vi må ha med oss i neste periode. Kjære partivenner, et sterkt trepartssamarbeid, det er en av pilarene i den norske modellen. En annen pilar, det er en sterk og veldrevet offentlig sektor. Og i den politiske debatten så fremstiller våre politiske motstandere ofte offentlig sektor nærmest som en hemsko for utviklingen. Noe som står i motsetning til det private. Men erfaringene har jo vist det motsatte. Norsk næringsliv har hatt en rivende utvikling, særlig de siste årene. Samtidig som vi har utviklet gode velferdstjenester i regi av det offentlige. Og det viser jo at det private og det offentlige, de to tingene henger sammen. De står ikke i motsetning til hverandre. Og det er jo fordi at et velfungerende helsevesen, en god skole, barnehager, eldreomsorg, et sosialt sikkerhetsnett og en effektiv forvaltning, det er gode og helt nødvendige rammebetingelser for de private bedriftene.
Men så vil jeg si men. Som velferdsstatens fremste og varmeste forsvarere, som jo vi i Arbeiderpartiet, så det også avgjørende at vi hele tiden ser hva og hvordan velferdsstaten og offentlig sektor kan bli enda bedre. Det bare på den måten at vi kan gjøre velferdssamfunnet robust nok til å levere enda bedre tjenester i en verden som stiller større krav til oss. Arbeiderpartiet må være opptatt av de grunnleggende velferdstilbudene det offentlige gir, at de så gode at vi ikke får en todeling mellom dem som har råd til å kjøpe seg private løsninger og dem som ikke har det. Men da må vi også hele tiden stille spørsmål som hvordan kan vi best legge til rette for å organisere offentlig sektor sånn at innbyggerne kan få de tilbudene de skal ha til rett tid og rett kvalitet. Hva kan vi gjøre for å bedre servicen overfor befolkningen og tilgjengeligheten? Hvordan kan vi ta i bruk ny teknologi og arbeidsmetoder for at offentlig sektor skal yte bedre tjenester? Så mener jeg at vi heller ikke kommer utenom den debatten som pågår nå, om hvor langt ned i offentlig sektor skal politikerne ha en rolle. Har vi overlatt for mye til byråkrater som blir systemforsvarere, men som ikke har politisk ansvar? Eller bør politikerne i enda større grad målstyre og underliggende etater og direktorater få større ansvar for tiltak og virkemidler? Viktig debatt, mange dilemmaer. Så må vi også diskutere hvor mye skal vi styre sentralt, og hvor mye skal styres lokalt. Jeg har ikke alle svarene på det i dag, men det viktig at vi i fellesskap finner svarene på de spørsmålene. Så skal jeg snakke litt om helsevesenet. For helsevesenet sannsynligvis, ja, det den viktigste oppgaven. Ikke bare sannsynligvis, det den viktigste oppgaven som det offentlige har ansvaret for. Og derfor vil jeg være veldig tydelig på en ting. Arbeiderpartiet skal være i front når det gjelder å ta i bruk ny teknologi og nye medisinske muligheter i det norske helsevesen, for at det skal være tilgjengelig for oss alle. Norsk helsevesen, og særlig sykehusene, har vært gjennom store omstillinger de siste årene. Det har vært veldig krevende. Det fortsatt veldig krevende, men samtidig så det helt nødvendig for at vi nettopp skal ta i bruk nye behandlingsmetoder. Sånn har vi fått på plass behandling for hjerteflimmer som vi ikke hadde for få år siden. Det på den måten at vi nå skal ta unna køene for brystkreftrekonstruksjon, rette opp en gammel urettferdighet mellom kvinner og menn i det norske helsevesenet. Og det ved å forandre og omstille at vi kan få gitt flere tilbud lokalt, som for eksempel dialysebehandling på hjemplassen, i stedet for at du skal bruke dager, uker, måneder av ditt liv på å reise frem og tilbake. Dette klokt å gjøre. Så skal jeg peke på tre viktige oppgaver som jeg mener viktige for oss å gjøre i tida fremover. Det første å tillate eggdonasjon. Det kunne jeg snakket veldig lenge om i dag. Det skal jeg ikke gjøre, men det her handler jo grunnleggende sett om å likebehandle kvinner som ikke kan få barn fra naturen sin side, med menn som ikke kan få barn fra naturen sin side. Det her noe som fremtidsverkstedene våre har vært veldig opptatt av. Det her noe som den norske befolkningen opptatt av, og nå mener jeg at det på tide at vi tar steget videre. Og det mener også stortingsgruppa. Oppgave nummer to, det å innføre prinsippet om en innbygger, en journal. Altså en nasjonal elektronisk journal til hver innbygger, som både fastlegen og sykehuset og andre som behandler deg skal ha tilgang til. I dag så investerer norsk helsevesen veldig tungt i ny teknologi og IKT. Vi har veldig mange gode systemer som kan brukes. Jeg tror bare i fjor så brukte vi nærmere 4 milliarder i helsevesenet på å investere i nye IT-løsninger. Og vi skal fortsette å investere i det. Men det største problemet
for å ta i bruk det nye, det at vi har et lovverk som hindrer helsepersonell å ta i bruk de mulighetene som ligger der. Jeg skal gi to eksempler. Hvis for eksempel flere kommuner går sammen om en felles legevakt, så det sånn at hvis jeg forholder meg til mitt hjemområde, hvis jeg den ene dagen blir behandlet av en lege fra Tana, kommer tilbake neste dag, fordi ting ikke var helt på stell, og får en lege fra Nesseby kommune, så har ikke han eller hun automatisk tilgang til journalnotatene dagen før. Så gjør de det kanskje likevel, men da det på tross av regelverket, og ikke i tråd med regelverket. Det også sånn at Helse Nord, som har satset tungt på IKT, har felles system for alle helseforetakene og de store sykehusene. Der det sånn at hvis du begynner kreftbehandlingen i Bodø, skal fortsette i Tromsø, så kan ikke legene sende røntgenbilder fra det ene sykehuset til det andre. Det ikke systemene som forhindrer det, men det lovverket. Så kan det hende at de gjør det likevel, men da gjør de det på tross av lovverket, og ikke i tråd med lovverket. Og når man drar rundt på sykehus og i helsevesenet, så forteller de om hvordan de bruker krefter på å opptre i tråd med regelverket. De brenner CD-er, som de siden gir til neste lege, for de kan ikke sende det elektronisk. De bruker fax, de bruker post, og vi har jo sett eksempler på drosje, og jeg vet ikke hva. Dette må vi gjøre noe med. Vi må bruke de mulighetene teknologien gir, både til å styrke pasientsikkerheten, særlig i situasjoner som akutt, der kanskje mange skadd på en gang, og der du ikke kan bruke tida på å lete etter lapper, fakser og ringe rundt for å få tak i livsviktig informasjon. Det andre at vi skal også bruke denne anledningen til å styrke personvernet, styrke kravene til hvordan data blir lagret, hvem som har tilgang og hvordan. I stedet for sånn som i dag, at opplysninger om det, selv for en relativt frisk person, så kan du ha journaler på 8, 9 og 10 forskjellige steder. Dette går ikke an, dette må vi gjøre noe med. Og viktig oppgave nummer tre, litt sånn i forlengelsen av det her, det at vi skal gå enda tyngre inn for å styrke kvalitet og pasientsikkerhet. Nå drives sykehusene i balanse. Vi har orden og styring på det økonomiske. Det har aldri før blitt behandlet så mange pasienter som nå. Nå må vi også styrke kvaliteten og sikre at ikke... Altså, vi vil aldri få et samfunn der det ikke skjer feil, der det ikke gjøres feil på norske sykehus, men vi kan gjøre veldig mye for at det blir mindre feil og uheld på norske sykehus. Og da mener jeg vi skal diskutere og bruke finansieringssystemet for å belønne kvalitet og kvalitetsforbedring, og også vurdere å bruke pisk, nemlig hvis sykehuset til Signe Øye påfører hun infeksjoner, eller ikke fester hun godt nok til senga så detter ut og brekker lårhalsen, da mener at sykehuset ikke skal få betalt for behandlingen etterpå. Det kan være kontroversielt, men jeg mener vi skal diskutere også den type grep i det videre arbeidet. Og så må vi selvfølgelig finne ordninger som enkle å administrere. Men den type grep må vi se på. Når vi skal skape fremtidens samfunn, så må alle være med og delta. Det handler om at hver enkelt skal møtes med forventninger om å bidra til fellesskapet. Og vi må aldri skape noen tvil om at gjør din plikt. Det en like viktig del av velferdssamfunnet og sosialdemokratiet som krever din rett. Og vi må aldri forlede oss til å tro at det å hjelpe mennesker og ikke forvente noe av dem. Og jeg kan ikke tenke meg noe tristere nesten enn å våkne opp om morgenen og på en måte få forståelsen av at ingen har forventninger til meg, og at ingen tror at jeg kan bidra med noe som har verdi for fellesskapet. Vi skal ha klare forventninger og ambisjoner på vegne av enkeltmennesket, i arbeidslivet, i sivilsamfunnet og i demokratiet. Og vi må være veldig tydelige på at man får ikke bedre velferdsordninger enn det man selv villig til å bidra til gjennom skatteseddel og arbeidsinnsats.
Man får ikke et mer levende demokrati uten at man selv bruker stemmeretten, bruker ytringsfriheten eller tar på seg verv. Og man får ikke levende lokalsamfunn og bedre nabolag uten at man selv stiller på dugnad eller tar kontakt med naboen. Så det dessverre sånn at i det norske samfunnet så det mange mennesker som gjerne vil delta, men som av en eller annen grunn ikke får det til eller ikke slipper til. Og derfor noe av det viktigste vi kan gjøre fremover, det å bygge ned barrierer for deltakelse for dem som i dag ekskludert fra å gjøre det. Og igjen, det handler om kunnskap, det handler om barnehageplass til alle, det handler om en skole der elevene lærer det de skal. Det handler om muligheten til utdanning, til å lære gjennom hele yrkeslivet og i og for seg gjennom hele livet som sådan. Det handler om muligheten til å lære noe hele tiden, til å utvikle seg som menneske. Og det her et gode som uendelig mye bedre fordelt i dag enn det var for bare en generasjon. Siden. Men vi har fortsatt en vei å gå. Og jeg bare understreker nok en gang at vi må tenke kunnskap også når vi opererer utenfor den boksen som det står utdannings- og forskningspolitikk på. Det gjelder næringspolitikken helt opplagt. Men også når vi snakker om hvordan vi skal bekjempe sosiale forskjeller og inkludere flere i arbeidslivet. Og det nevner jeg blant annet fordi at i forrige uke så ble jeg utfordret av protestfestivalen i Kristiansand med spørsmål om vi i Arbeiderpartiet offrer de fattige barna på arbeidslinjas alter. Og jeg mener tvert imot. Og bare for å vende litt tilbake til start, når en stor andel av de fattige barna i Norge lever i familie der en eller begge foreldrene ikke i arbeid, så svaret mer arbeidslinje, og ikke mindre arbeidslinje. De fleste ønsker jo å bidra. Det en amerikansk demokrat som heter James Carville som har sagt at ved siden av kjærligheten så arbeidskraften den fineste gaven et menneske kan gi fra seg. Og det både klokt og vakkert sagt, fordi at arbeid handler om at du skal kunne stå på egne bein og forsørge din familie, men det handler ikke minst om å være med og bidra, være en del av noe større, drive samfunnet fremover. Det handler om verdighet. Og så sitter dere sikkert alle og tenker, ja, men hva med dem som ikke kan arbeide? For det vil bestandig være mennesker som av en eller annen grunn ikke kan jobbe, eller familier som sliter tungt av andre årsaker. Da skal det være et økonomisk sikkerhetsnett der. Vi skal aldri så noen tvil om det. Men jobben ikke gjort, det det som poenget. Jobben ikke gjort når NAV har fattet sine vedtak om trygd, sosialhjelp eller kontantstøtte. Og i et rikt samfunn som vårt, så det veldig enkelt å dele ut penger. Men vi må være veldig bevisst på at muligheten til å lære og delta minst like viktig som de økonomiske ytelsene. Det gjelder de fattige barna, det gjelder innvandrere som har rett og plikt til språkopplæring og møtes med forventninger om å bidra i et arbeidsliv som ikke diskriminerer. Det gjelder dem med synlige eller usynlige funksjonshemminger, som i dag den gruppa i det norske samfunnet som har vanskeligst for å komme inn i arbeidslivet. Og jeg synes Jens ga et veldig godt eksempel på en av de oppgavene vi har i går i sitt innlegg, da han snakket om de uføretrygde, eller dem som går på gradert uføretrygd, som vi vil jo ha til å jobbe ved siden av at de får litt eller mye uføretrygd, da må vi skape et arbeidsmarked som ikke finnes der i dag. Og det ikke bare å vedta at sånn skal det være, det krever kreativitet og hardt arbeid, kultur, mentalitet og holdninger fra vår side. Vi må i større grad se på de eldre som en ressurs og ha politikk for det.
Vi må gjøre barn- og ungdomspsykiatrien bedre rustet til å fange opp dem som sliter, sånn at dem som sliter med angst og depresjoner i ung alder ikke havner i uførestatistikken noen år senere. Så hører det også med i det store bildet at vi må slå ring rundt arbeidsmiljøloven, og vi må fortsette innsatsen mot sosial dumping sånn at flere kan stå i jobben sin lenger. Når vi skal bygge det moderne Norge, så skal vi bygge det mangfoldige og inkluderende Norge, et sterkt og rettferdig Norge. Og da må vi hele tiden utfordre oss selv på hvordan vi bedre kan få flere med. Det kommer både Hadia og Jonas nærmere inn på senere i dag, men jeg vil også utfordre landstyret på å tenke rundt det her i den videre debatten og det arbeidet vi skal gjøre i måneden som kommer. Ja, partivenner, jeg har pekt på noen av de utviklingstrekkene og utfordringene som jeg mener viktig at vi har med oss. Globalisering, teknologiske endringer, ny internasjonal orden, konkurranse. Det det ene. To, at vi blir flere eldre og en mer mangfoldig befolkning. Og det tredje, at vi alltid skal være utrettelige i vår kamp mot sosiale forskjeller og for muligheter til alle. For Arbeiderpartiet så handler politikk om de samfunnsutfordringene som ikke løst enda. Og valget i 2013, det blir et av de viktigste valgene på mange, mange år. Mer står på spill enn det har gjort på lenge. Og vi blir utfordret av det mørkeblåeste regjeringsalternativet vi har sett i Norge. Ikke bare i moderne tid. Så retningsvalget, altså valget til neste år, det blir et retningsvalg, og det blir et verdivalg. Et valg om hvordan Norge vi ønsker. Og vårt mål er klart, det er å videreutvikle Norge til et sterkt og rettferdig samfunn som gir alle trygghet, frihet og muligheter. Et Norge som gir alle en mulighet til å skape sitt eget liv og til aktivt å delta i vårt samfunn. Og det programmet som vi nå sammen skal lage, det skal vise hvordan vi i praksis skal nå de her målene og hvordan vi skal ta Norge videre. Tusen takk for oppmerksomheten.